Ja, så jo spørsmålet da om altså, hvorfor kom kvenene til Nord-Norge? Hvorfor utvandret de? Og da det jo en gammel oppfatning om at det var sult, sykdom og krig som var årsaken. Og en sånn oppfatning som vi godt kunne kalle for en slags katastrofeteori, den har stått veldig sterkt i mye av litteraturen bakover i tid, men ikke minst i den folkelige oppfatningen. Og den her begrunnelsen som går på fattigdommen, sykdommen, flukten unna hungeren og unna krigen, den har også hatt en slags psykologisk sideeffekt. Ved at folk har mange ganger tegnet sin egen slektshistorie og sin egen etniske gruppes historie i et sånt, gitt et slags stempel. Og det har ført noen ganger til, vil jeg mene, både når jeg leser memoarer og når jeg intervjuer folk og sånn, noen ganger et slags sånn der, litt sånn mindreverdighetsstempel over tid. Stort sett er det jo borte i dag, men hvis man går litt bakover i tid. På den ene siden er det klart at i det gamle samfunnet var det både sykdom og det var fattigdom. De fleste mennesker var jo fattige. Men hvis man går nærmere inn på årsaksforklaringene og prøver å analysere dem nærmere på basis av både finske og svenske kilder og norske kilder, så kan man snakke om skyvefaktorer, de faktorer som man kan dele opp forklaringene i to. De faktorer som drev folk ut fra bygda, og de faktorer som trakk dem til bestemte steder. Og så må man for det tredje se på sammenhengen mellom, ja på engelsk heter det push-faktorer og pull-faktorer. For det er noen sammenhenger som den eldre litteraturen ikke alltid kanskje har sett. Men i den moderne forskningen av migrasjon så begynner et litt annet bilde å gjøre seg gjeldende. For det første så ser man både i Nord-Sverige og i Nord-Finland at utover på 1700-tallet så øker befolkningen veldig, veldig sterkt. Og vi har ingen ordentlige forklaringer på hvorfor det øker så sterkt. Vi kan bare plage seeren med et par tall. I Vesteuropa på denne tida så var folkeøkningen stort sett 0,5% per år. Men i store deler av Lappmarken, både på svensk og finsk side, var de perioder helt oppe i allerede 1,5%. Så mye som det i enkelte perioder. Og det i sum forteller selvfølgelig om befolkningsvekst som er i samtidssammenhengen eksepsjonell. Og det har nok med at i normale år var det store ekspansjonsmuligheter. Det var jord å ta av, og det var store ressurser, utmarksressurser, handel med samene, veldig stor samhandling med samene. Nesten i noen symbiotiske forhold. Men så kommer altså katastrofene av og til. Og en grunn igjen til katastrofene, hunger og sånne ting, det har å gjøre med at man utover på 1700-tallet i enkelte bygder, og særlig ut på 1800-tallet, var kommet til et slags metningspunkt. Det var ikke mer ekspansjonsmuligheter her. Nå, hvis man skulle ekspandere, så måtte den man dra ut i myrene som var utsatt for frost og den slags ting, uår. Og dessuten, den andre måten å gjøre det på, det var jo å dele opp jorda. Man var også kommet til et metningspunkt der. Delte man den opp enda mer, så ville det ført til fattigdom. Altså, bøndene ville bli fattigere. Og så, og det der er da push-faktorer. Altså at i enkelte år så blir det en slags katastrofe. Man må enten reise ut, eller så sulter man. Og så er det interessant også at hvis man ser litt nærmere på de som dro ut, det kan man gjøre på base av kirkebøker og folketellinger, det er ikke de aller fattigste. Det er faktisk de som har et visst overskudd. Det er de som har en viss status. Det er bondedøttere og bondesønner, altså selvstendige selveiende bønder. Altså ikke de aller fattigste. Ikke torpare, husmenn, tilsvarende husmenn i Norge og så videre. Selvfølgelig finnes de også, men de er ikke i overvekt. Og det her betyr nok at de som dro ut, de hadde med seg både det vi da kunne kalle litt sosial kapital, kulturell kapital og kanskje også økonomisk kapital. De var ikke de fattigste. Og når man ser på enkeltskjebner i Nord-Norge, så ser man jo også at mange av de ble jo forretningsmenn. De ble store bønder.
De ble håndverkere med mesterbrev selvfølgelig og det hele. De var ikke noe hvem som helst i mange av samfunnene, for eksempel her i Vadsø. Og så kommer da det her med pull-faktorene som drar folk til bestemte steder. Og det er jo litt merkelig det her i Nordkalottens historie. Det er gjerne slik at er det dårlig på den ene siden, så er det gode tider på den andre siden. Og utover på 1700-tallet så kjenner dere jo til at nå skulle jo grensene gås opp på Nordkalotten. Og det bodde veldig få mennesker for eksempel i Nord-Troms og i Finnmark. Og det var jo da et poeng i den tids statsvitenskapelig teori at dersom et territorium skulle sikres for et land, grensene skulle sikres, så måtte det bo mennesker der. Og det som var det sikreste i samtidssammenhengen, det var at det skulle bo mennesker der som dyrka landet. Og det innebar da i den tids filosofi at man bandt seg til landet. Bønder binder seg til landet når de dyrker jorda, og når de eier jorda og så videre. Det var tenkningen. Og derfor ble selvfølgelig i det her grisgrendte området, så ble alle som kom hit ønsket velkommen, så sant de var villige til å jobbe. Og de fikk også lettelser. Altså skattefritak i de første år hvis de begynte med jordbruk. De ble ønsket velkommen på 1700-tallet. De var på en måte helter på denne siden av vassskillene, altså i Nord-Norge. Og det er omvendt egentlig de svenske og finske bygdene. Der begynner presten å moralisere over strømmen som drar til Nord-Norge. Der blir det på en måte skurker. De svikter fedrelandet i dårlige tider. Da stikker man av, så å si. Og så er det jo da også interessant at på denne tida da, i 1820-årene, så kommer da virkelig storindustrien til Nord-Norge. Og det er jo kobberverket i Alta, som i løpet av noen få ti år blir en av Nordens aller største industritiltak. Og det ble rekruttert systematisk kvener til verket, liksom man rekrutterte arbeidere fra Røros og Folldal og så videre, vante gruvarbeidere. Og mange fra Tornedalen hadde erfaring med gruvedrift fra sine hjembygder, så de ble ønsket velkommen. Det er også et uttrykk for det her at man ønsket denne arbeidskraften velkommen. Så på denne måten så må vi på sett og vis problematisere dette med katastrofe og kriser og sånne ting. Ikke se oss blind på det. Min og egen oppfatning er at hovedårsaken, hvis vi går til 1700-tallet, begynnelsen av 1800-tallet, det er det jeg vil kalle for demografiske faktorer, det som har med befolkningen å gjøre. Befolkningsutviklingen, presset som da var mot naturressursene. Utifra den tids teknologi så kunne man ikke ekspandere mer. Det kan man gjøre i moderne tid med maskiner og med kunstgjødsel og hva det nå måtte være. Men den tids teknologi tilsa at man var kommet til et slags utviklingsmaksimum når det gjelder territorial ekspansjon og økonomisk ekspansjon. Og så kommer altså disse pull-faktorene så sterkt inn. Og når man kommer til 1800-tallet, så virker de her kreftene enda sterkere sammenhengen mellom push og pull enn på 1700-tallet. For nå utvikler flyttingen fra det indre av Nordkalotten til kysten av Nord-Norge seg til det vi vil kalle for masseutvandring. Altså i forhold til folketallet, så er det en masseutvandring. Det kommer sikkert mer enn 10.000 til Nord-Norge i løpet av kanskje to generasjoner på 1800-tallet. Og denne så å si, eksplosjonen i utvandringen, den skyter fart fra midten av 1800-tallet og spesielt på 1860-årene. Og det er nok ikke tilfellig at da kommer også de siste store kriseårene i finsk og nordsvensk bondeøkonomi. Og det er jo klima, det slår seg ut i Nord-Norge og i store deler av Nord-Europa. Altså et veldig kaldt sommerklima over noen år. Og så i andre land så var enda en faktor inn i bildet som bidro til den store flyttingen. Det var jo mulighet til å dra til Amerika. Slik at vi ser da at svært mange så, det har finske forskere sett nøye på, og vi har også undersøkelser blant norske forskere, blant annet hovedfagstudenter i historie, der vi ser at mange av de som dro til Amerika fra Finnmark, og vi har egne undersøkelser av Tromsø by, av Kvænangen har vi, av Hammerfest, av Vadsø, Vardø. Det er folk som kom fra Nord-Finland og Nord-Sverige etappevis. Og de brukte da de nordnorske havnene som springbrett til Amerika. Og vi har altså undersøkelser som vi gjort i
hjembygden deres i Nord-Sverige og Nord-Finland, der noen prester gjør undersøkelser, de spør hvor skal de av gårde? For de vil gjerne ha med seg en attest fra presten, som de kunne vise til en arbeidsgiver og sånn. Hvor skal dere? Og da svarer mange til Amerika. Og så er poenget at svært mange av de som drømte om å dra til Amerika, de ble i Nord-Norge. De ble her noen år kanskje for å få spare opp litt kapital og så videre. Etablere familie, et jordbruk kanskje, fiskebåt og sånne ting, slik at de blir her. Men til sammen er det altså slik at den første finske utvandringen over til Amerika av størrelse, den går via Isashavna. Det første i 1880-årene at man starter opp med en egen finsk utvandring over blant annet Mariehavn på Ålandsøya. Så alt det her, det er en slags... Det er en rekke faktorer som bidrar til den store utvandringen, den store flyttingen til Nord-Norge på 1800-tallet.